I cannot see him. Can you see him? Oh! We're eliminated. For real? Successful. I gotta see that on replay. But sneak, sneak, sneak. What the fuck? Jag må nästan spränga upp här så att folk har möjlighet att snipa. Ah, kappgang din hore. Där. Ska jag gå för hostage eller? Du har inte drone då. Du har en drone inne, har du inte? Ja da. Der er den andre. Der da. Pan! Grabbing hostage! Nice man, nice! Yes! Well done. Skikkelig fritzel. Fritzel wannabe. Jeg må drite så jævlig. Jeg har også merket at svittet her begynner å svitte her. Ja, men du kjenner liksom at du begynner å svette litt nedover ryggen, for du må drite så jævlig. Nei, top floor. Så kjenner du svettepærene bare rinner liksom ned i sprekken og snur ut. Men jeg føler at den setten er så skittende. Insertion in 5 seconds. Det er noen skittende sette. Nei, Erik, vil du plante? Ja, det er det samme for meg. Ja, men siden jeg er Blackbird. Ja, ok. Ja, fordi du burde være ute, ja. Har du funnet... Er det der, Erik? Er det der? Nei, jeg tror det er lenger inne. Da er det sikkert andre siden da, skal vi gå rundt. Ja, der feilet jo dronene mye hardt. Djevn å hoppe opp som du sa. Ja. Djevn da, der. Hippparty. Jeg tenkte liksom jeg skulle prøve å holde meg med dere da, så sikkert de fyrer seg bare blir liggende i andre enden av mappet. Ja, men bare hold deg med oss, ja. Bare gå bort til den siden der i taket. Ja, der sitter markeren. Ja. Jeg er litt... Skal vi pushe på B? Ja. Ha det egentlig å henge opp ned. Skal vi... Oi, shit! Det var litt dumt av meg, unnskyld. Jeg så ikke at du kom. Hva var det du som hadde kjøpt? Å, der er han, ja. Han er rett bak bomba. Der. Han er død. Tydelig. Ok, jeg sender en drone, ja. Jeg har bare hinner en granate. Jeg kan prøve å hive drone igjen, da. Det er altså en defense system. Det er veldig gul. Ok, dronen min falt litt. Jeg må kaste på nytt. Ja, min falt nå. Nå sender jeg dronen inn. Ok, Erik, altså hvis jeg sier fyr, så hopper du inn, ok? Ja, jeg tror det er en der da. Det er en der. Det er en rett bak hjørnet. Der! Er det det? Ja. Jeg ser ikke merking av det. Nei, det var jo en annen der også. Helvete, ja, rett frem. Men jeg så faen meg ikke merkelig. Rett frem til venstre, ved hovedingen. Ja, men de er jo ikke inne i objektrummet, det er jo ikke der utenhold. Og nå skjønner jeg meg, ja. Burde vi prøve å finne et annet punkt, eller? Nei, det er perfekt. Det er et kilo rett frem, og der har jeg skadet Valkyries. Valkyries ligger ned, så hvis jeg sprayer der i veggen. Ja, men... Jeg skjønner ikke hva kilo det snakker om, jeg. Det var liksom rett frem der, der hvor du sa at du ble skutt fra. Det var et kilo. Ser du det? Nei, der. Hvor er det vel som vi digger? Nå tror jeg vi bør pushe inn, altså. Nå begynner tiden å gå ut. Ja, skal jeg bare prøve å hoppe inn, eller? Ja, prøv. Men skjøt dere han i jegger? Ja, jeg skjøt han. Pass på killen, det er rett fra meg her. Jeg skal legge meg med straks. Ok, nå merker jeg at det kommer noe. Nice. Hopp ut, og da er det killen rett til kinnene. Ja, det er derfor jeg ikke... Åh, fuck, jeg vil bare hoppe ut da, egentlig. Ta det andre... Du får passe på ned til venstre, Erik. Erik, ned til venstre, så kan det komme noen ut og planke dere. Ja, ok, da ser jeg ned der, da. Så ser jeg Thomas inn. Bare rundt hjørnet. Tenker du? Der er den døren. Der, ok. Så vil du passe på der. Hva er den døren der, da? For det kan ikke komme noen rundt hjørnet der. Ace! Ja, nice!
Det er så trist å måtte kåle det selv, Thomas. Nei, men jeg ble litt overrasket. Hva kødde det var?